President, jeg vil benytte sjansen til å få takke for en god og for det meste konstruktiv debatt. Det har vært mange temaer som har vært berørt, og jeg skal bare forsøke å svare ut noen få helt på tampen av debatten, og beklager derfor at det blir noe springende, men sånn er det nødvendigvis når man skal svare ut mot slutten. President, jeg registrerer at representanten Aukrust til stadighet mener at regjeringen er ubalansert i sin Midtøsten-politikk. Jeg har aldri noensinne i løpet av mine 4 år som utenriksminister opplevd å få et spørsmål fra representanten Aukrust som har en annen innfallsvinkel enn kun Palestina. Så hvis man først skal være opptatt av balansen i Midtøsten-politikken som regjeringen ivaretar på en veldig god måte, så er det kanskje andre steder man må leite etter ubalansen enn akkurat hos regjeringen. Og så, president, tar representanten Aukrust prisverdig opp også klimaspørsmål. Dagens klimatoppmøte er et veldig godt eksempel, men også det at Norge både var tidlig ute, nesten først av vestlige land, med å skjerpe klimamålene, og samtidig har omfavnet den europeiske grønne given for at vi kan være med vår teknologi, våre bedrifter, til å skape et klimanøytralt kontinent. President, det er mye man også kunne si om det representanten Kari Henriksen tok opp om OSSE. Vi er jo den 4. største bidragsyteren av frivillige bidrag etter EU, Tyskland og USA. Og vi prioriterer jo særlig feltarbeidet som jeg vet representanten Henriksen også er veldig opptatt av, og som er noe av det viktigste vi faktisk kan prioritere. Representanten Barth Eide var inne på det viktige poenget med å kunne være enig og uenig samtidig. Og det gjelder jo i veldig mange sammenhenger, og jeg tror kanskje noe av det viktigste eksempelet vi har i Norge er vår balansegang mot Russland bestandig. Enten det har dreid seg om spørsmål om samarbeid der vi kan, men samtidig ha en klar og tydelig avskrekking der det er nødvendig. Det å påpeke grove brudd på menneskerettighetene, der jeg mener den politiske forfølgingen av Aleksej Navalny nå kanskje er det aller beste eksempelet, sammen med massearrestasjoner av demonstranter. Og samtidig kunne ha et godt og konstruktivt naboskap og samarbeid om for eksempel fiskeriforvaltning. Begge deler går. Man må bare trekke opp de gode linjene som jeg mener vi i Norge har klart i mange, mange tiår. Så president, helt til slutt til representanten Kolberg. Jeg er hjertens enig i viktigheten av det nordiske samarbeidet, og er det noe pandemien har vist oss, så er det faktisk at det nordiske samarbeidet både er veldig vitalt og fungerer. Vi jobber tett sammen politisk, vi jobber tett sammen på embedsnivå, og i dag kommer jo også nyheten om at vi låner ut AstraZeneca-vaksiner på forespørsel fra Sverige og Island. Vi skal ta hensyn til hverandre når vi fatter beslutninger, men vi må samtidig også ha forståelse for at vi har vært i litt ulike situasjoner gjennom pandemien også når det gjelder smitte, og det må hvert land ta hensyn til. Så president, helt til slutt, jeg er også veldig enig i det poenget Martin Kolberg har om tillit. Jeg tror tilliten mellom myndigheter og befolkning er kanskje det viktigste som får oss gjennom både pandemien og andre store prøvelser på en bedre måte enn en del andre land.